Loftan, dag 25. Hallo, Dag Rune Flåten her. Dag 25 av lockdown, mener jeg. Tror det er det. Eller 24. Det går litt i sør. Det er ikke så mye som oppleves veldig annerledes i dag fra i går. Det er litt flere som ber om mat eller penger til mat på vei til butikken. Man går jo ofte til butikken da, for det er jo et legitimt påskudd for å komme seg ut. Så det er bare å spise mye og sørge for at du er i behov for mat din. Det er jo skummelt å bare sitte inne og ikke få bevege seg. Så nå er det vel rundt 70 000 mennesker som har dødd av denne pandemien. Og hvert år så pleier det å være mellom 500 000 og 1 million mennesker som dør av helt vanlig influensa. Så hvorfor skulle de da lette på tiltakene nå? Kan hende vi blir sittende i bak portforbud eller i karantene i lange tider. Da er vi en kvart hundre dager inn i det hele. Kjennes ikke bra. Sånn jobbmessig så er det jo greit å jobbe digitalt, en kan jo jobbe hjemmefra. Men det er jo noe med det når folk er i frykt, og det en bruker penger på, det er dopapir og andre livsnødvendige artikler. Så det er, en skal være kreativ. Og en skal ha et ganske godt stå på humør og pågangsmot for å klare seg, men det finnes jo ikke noe alternativ. Så en får bare gi i det en har, komme seg gjennom det på en god måte. Så får vi se hvor dyrt det blir å betale alt tilbake igjen etterpå i form av skatter og avgifter. For nå trykkes det penger over en lav sko, og regningen må gjøres opp. Det er jo de som skaper verdier som gjør noe opp, sant? De som tjener penger der ute. Så det skal jo bli interessant å se. Sendt ut nyhetsbrev i dag på mineavtaler.no. Sendte det til en hel del bedrifter, så det blir spennende å se hvordan det blir tatt imot, både av eiere og ledelse og ansatte, om de benytter seg av muligheten til å nå få rekordlave boliglånsrente. Der mineavtaler.no har blitt bygd på en hel del i det siste. Det er en god del nå som går på sparing og investering, og det er en helt ny del som går på å redusere risiko. Og det er jo særlig folk som allerede har spart seg opp en del, eller som har bygd verdier. Og den delen er interessant da. Det er noe jeg selv skulle ha benyttet meg av da jeg hadde penger. Så det er mange måter å lære på. Det hadde vært fint om jeg bare kunne lese en bok og lære alt. Men en hel del ting må man erfare før man ser kunnskapen av det. Men så er det jo å håpe da at man kan få videreformidlet noe sånn at alle slipper å lære på den tunge måten. Men, dag 25 i lockdown i Spania. Det er som å bo i skogen midt i byen. Fuglesang og havet, det er det vi hører. Så en annen bil. Håper livet er bra. Og nå er vel påske på gang. Skulle egentlig hatt ungene på besøk. Men det var før korona og nedstenging. Jeg skulle også vært ferdig med en ankesak. Det var også før nedstenging. Så nå vet jeg ikke hva tid jeg får se ungene igjen, og jeg vet ikke hva tid ankesaken kommer. Men vi får gjøre det beste ut av det. Det håper jeg du også gjør. Ha det fint så lenge, og hvis du ikke allerede har gjort det, ta gjerne og skal du komme? Så lar vi leke. Hvis du ikke allerede har gjort det, ta gjerne og abonner på kanalen,
Og så er det en sånn liten bjelle du kan trykke på, da får du en melding når jeg legger ut nye filmer. Det er noe like og del filmer og kommenter. Hvis du har noe vettug til å komme med, og da har du vel gjerne. Så nå er jeg ute enda flere. I dag har jeg faktisk nådd 150 abonnenter. Det er ikke så mange, men det er 50% opp i forhold til ja, et par måneder siden jeg nådde 100. Og det tok meg et par år, tror jeg. Så det går nå på fram det også. All right, vi snakkes i neste sending.